Skal vi starte? Yes, velkommen tilbake til en ny episode. I dag så tenkte jeg vi skal gå igjennom hvilke utstyr jeg bruker til sjørettfiske I sjøen. Igjen så prøver jeg å holde det enkelt, men så det sånn at jeg jobber I en sportsbutikk på Sjørdalen. Der jeg har ansvaret for fiskeavdelingen. Noe som betyr at jeg får testet veldig mye forskjellig utstyr gjennom en hel sesong. Så det veldig mye å velge I. Og det jeg egentlig anbefaler egentlig å stikke innom din lokale butikk, og så prøve ut litt forskjellig utstyr hvis det muligheter for det. For hver enkelt har sin preferanse på hva han ønsker, så det anbefaler jeg sterkt. Det vi kan begynne med jo stengeren. Den stangen jeg har brukt veldig mye den siste tida, faktisk en stang fra Guideline. Guideline Elevation kom for noen år siden, og ble veldig fort populær. Mye av det tror jeg rett og slett at det veldig kastevennlige stenger, og ikke minst så ligger den I et prissjikte som også veldig, veldig, veldig greit da, for forbrukeren. Og I mine øyne så det her en stang som du får veldig mye valuta igjen for da. Så den har jeg testet en god del I sjøen I siste tida, og det den jeg bruker nå. Jeg har også testet en del andre stenger, blant annet den Coastal-serien som kom I fjor, også fra Guideline. Knallgod stang, om jeg får si det selv. Jeg tenkte jeg skulle lage en sånn liten review av den stangen på et senere tidspunkt. Men uansett, her den stangen jeg bruker nå, Guideline Elevation, 9 fot, klasse 7. Utrolig lette stenger, som sagt veldig tilgivende, kastevennlig. Ja, fungerer som fjell. Til det bruket her. Så det her nok en stang jeg kommer til å fortsette å bruke. Selv om det veldig mye annet som frister selvfølgelig, men det her en stang jeg virkelig anbefaler til det fisket her også, uten tvil. Det neste vi kan prate om jo snella jeg bruker. Jeg flirer litt rann, for jeg har en god kollega av meg. Han så snella når jeg spørte på ny backing for et par uker siden. Det han klarte å lire ut av seg var, daven, den var støgg. Og ja, den ikke så veldig fin av seg, det ikke den smekkeste I klassen. Men det var heller ikke planen min. Her tenker jeg funksjonalitet. Det snille fra Grace. GTS 500 heter den vel. Jeg tror den har gått ut av produksjonen faktisk. Veldig litt snille. Høy utveksling. Og du får på det snøret du ønsker til det fiske her da. Og mye av grunnen til at jeg kjøpte var egentlig for at det her I snelle, hvor du får med rett og slett tre spoler. Og det synes jeg egentlig genialt til det fiske her, og til litt annen type fiske I sjøen. For da kan jeg rett og slett ta tre spoler med forskjellige typer av snøre da. Jevn og god brems, fungerer I massevis til mitt bruk. Ja, god snelle. Så kan vi jo snakke litt om snøra som jeg bruker. Og som sagt, jeg jobber I en sportsbutikk, tester ufattelig mye I løpet av et år. Det snøret jeg har fisket mest med nok Guideline sin Coastal-serie, som designet for fiske her. Her det jo tre densiteter å velge. Du har en float-versjon, og så en slow intermediate og en fast intermediate. Har testet alle, og min desiderte favoritt I den serien der vel den slow intermediaten. Og det kan jo skyldes at jeg bruker en 80% av tiden.
I tillegg så har jeg fisket også veldig mye med et annet snøre som kom fra Scientific Anglers for en stund tilbake. Helt nyutviklet line for skandinavisk fluefiske I sjøen, Volantis. Fantastisk bra snøre. Så her har de truffet til gangs. Og det lurer jeg meg gjort her, de har jo selvfølgelig hentet inn med mange av dem som bruker x antall timer I sjøen i løpet av et år. Et fantastisk snøre. Skjær vin utrolig godt, presenterer greit, og synkegraden på det også veldig pålitelig. Så jeg klarer egentlig ikke helt å bestemme hvordan en av de toene jeg favoriserer, men at Volantisen henger høyt opp, det jeg ikke I det minste tvil om. Kjempesnøre. Det neste da blir vel litt mer sånn essentials. Jeg har selvfølgelig med meg en håv når jeg ut. Jeg har nylig investert I en ny håv fra McLean. Og den fargen her jo rålekker. Jeg tror fargene her kom I fjor, hvis ikke tar helt feil. Gummiert nett, flat I buen, som gjør at seeren av fisk blir veldig skånsom, og håndtering av fisk blir veldig skånsom. Veldig djupt nett, vel klassifisert opp til 6,5 kilo enn her. I tillegg så har den integrert vekt, som også veldig hendig. I tillegg til at det ordentlig klip her, her har jeg montert på magnet, så jeg bare kan henge den bakpå. Veldig kurant håp. En annen ting, det en ting jeg skal anbefale hvis du ikke har prøvd det her fisket noe mye tidligere, så det rett og slett å gå til anskaffelse av en linekurv. Mye å velge her også, og jeg har prøvd mye forskjellig. Jeg har jo også brukt de tradisjonelle bøttene, der du har en hel vegg rundt hele. Men så fikk jeg prøve den her fra Arex. Arex Flexi Stripper heter den. Her har de rett og slett kuttet ut veggen, så jeg var litt skeptisk I begynnelsen. Jeg tenkte, dere her kan jo ikke klare å holde snøren ordentlig på plass. Det fungerer så utrolig bra. En annen klar fordel med at de har kuttet ut veggene, at du slipper å slå hånda hver gang du stripper inn snøret. Den lett, kompakt, tåler juling til 1000. Og det en linekurve jeg virkelig anbefaler, så den her også fra Arex. Koster heller ikke mange kroner. Så den med meg på hver tur. Og mye av grunnen til at jeg anbefaler linekurve jo rett og slett at det skåner snøret mot tang og svaberg og drit og lort, rett og slett. Og du slipper den irritasjonen med at når du skal legge ut det perfekte kastet, der du kanskje til og med har skjedd en fisk, da vil du ikke at snøret skal henge seg I tanga eller noe annet. Så ordne ikke linekurv, det anbefales. Det neste blir jo egentlig sekken jeg har med meg. Har med en sekk på tur selvfølgelig. Dette den Dry Creek Set-serien fra Sims. Helt vanntett. Og et SIP-system som ordner seg selv hvis det hektet seg. Fungerer som bare juling. Denne vel 35 liter, og akkurat nok til det jeg trenger å ta med meg på en dagstur. Så her har jeg både mat og drikke og andre tilbehør nedi da. Så det den jeg har med meg. Så har jeg med meg en hippack. Denne her veldig kjekk å ha med seg, også fra Sims. Her har jeg både fluebokser, jeg har fortommer og klipper. Ja, det trøng da. Og sånn nedi her. Ikke store saken, og det vil ikke jeg ha heller. Akkurat nok plass til det jeg trøng. Det var litt om det mest essensielle jeg har med meg på tur. Abonner gjerne på kanalen min, og skulle være noe, så ikke nøl med å kommentere under. Fylles med spørsmål, det synes jeg bare artig.
Så snakkes vi neste gang. All right.